Det vi skal gjøre nå, det at vi rett og slett skal gå inn i læreplanverket, i læreplanene, og se på hvordan de bygget opp. Har dere mobiltelefon eller en pad? Hvis dere har med dere laptop, så får dere et mye sånn bedre skjermbilde. Den ikke sånn helt god på mobil ennå, men det går. Det dere kan gjøre da, det at dere kan logge dere inn eller gå inn på udir.no, altså på Utdanningsdirektoratets hjemmeside. Og der vil det se sånn ut. Alt vi sier nå blir veldig rart. Jeg må bare si det. Det liksom, det bare i den andre enden av skalaen av det Jo Røiselin snakket om, og det elevene ga tilbakemelding på, men vi tror vi får bare prøve å komme oss gjennom dette her. Men når det sagt, læreplanene, elever, kjære elever, læreplanene bør absolutt interessere dere. For det i læreplanene at dere finner beskrivelser av hva dere skal kunne når dere ferdig med opplæringen, med skoleåret eller skoleårene deres. Og det også kompetansemålene og læreplanene. Vi skal se litt på hvordan vi skal liksom lese de læreplanene, men det også det som grunnlaget for vurdering, og det de aller fleste elever veldig opptatt av. Hva det læreren ser etter når de skal vurdere det jeg kan? De kunnskapene og de ferdighetene som jeg har, og hvordan jeg bruker det. Og det står beskrevet i læreplanene. Derfor så det viktig at eleven også følger med, selv om det blir litt kjedelig antageligvis. Men altså udir.no, og da ser det sånn ut, veldig kjedelig. Det ser litt gøyere ut hvis man scroller ned på siden. Det tar litt tid hvis dere har mobiltelefon. Men dere ser her, altså, her alt det byråkratiske. Her alt liksom det alvorlige i norsk skole. Og så har kommunikasjonsavdelingen da, og det selvfølgelig svart-hvitt, altså bare for å gjøre det ekstra spennende, så kommer nyhetene. Og dette nyhetene. Dette siste nytt, og da ser dere at det står, her nye læreplaner for grunnskole og videregående, og det her vi skal klikke oss inn. Litt mer farger, og faktisk spandert på seg et par bilder også. Det jo ren og skjær harmoni i norsk skole på disse bildene alltid. Vi klikker på nye læreplaner. Starter med ny svart-hvitt skjerm, scroller nedover, blir litt gøyere. Og her ligger læreplanene på fag, for fag. De nye læreplanene for fag finner dere her. Og det vi tenkte vi skulle gjøre nå, det var rett og slett å gå velge en læreplan. Så går vi inn i læreplanen, og så ser vi hvordan det bygget opp på nettet. Skikkelig gøyalt, men det egentlig veldig spennende. Og så skal vi se litt på kompetansemålene, og så skal vi se litt på ikke minst de støttefunksjonene, altså den støttefunksjoner, der var vi ute på igjen. Vi kunne spilt sånn bullshit bingo, eller sånne vanskelig idiotiske, teite, byråkratiske begreper bingo, men vi lar det være. Dere får bare ha oss unnskyldt, eller i hvert fall meg, først og fremst, tror jeg. Men vi går inn i læreplanen, og så ser vi på hvordan vi kan, hvordan det lagt inn sånne klikkebokser, som gjør at vi kan se for eksempel at kompetansemål i ett fag henger sammen med kompetansemål i andre fag, for eksempel. Kompetansemålene de som beskriver hva dere elever skal kunne. Skal vi ta samfunnsfag, Beate? Ja. Her må vi samarbeide. Nå improviserer vi litt. Vi pleier å være veldig opptatt av, i hvert fall skriver vi ofte på sidene våre, at det lov å prøve og feile. Og akkurat i dag så tror jeg faktisk at det gjelder for oss også. Læreplan i samfunnsfag. Skal vi se, da må vi ha brille på nesen. Så det som nytt med læreplanene nå jo at de ikke lenger en bok eller en pdf eller et sånt dokument som man kan holde i hånda. Nå læreplanene bare i denne læreplanvisningen. Så det jo egentlig en ganske stor nyhet. Vi hadde egentlig tenkt oss å vise frem en litt sånn tradisjonell struktur for å vise at nå har vi jobbet mye med sammenheng. Ida reklamerte med overordnet del, og vi skal si litt mer om overordnet del og vise overordnet del. Overordnet del finner dere i læreplanene i fagene.
Så det ikke lenger en sånn generell overbygning som vi kan ta fram på når vi skal lage festtaler eller skal snakke på skoleavslutningen. Det noe som vi skal jobbe med hver dag. Og derfor vi litt opptatt av at det som står der, det det aller viktigste å få med seg. Så det som da, fordi læreplanene, som Beate sier, de kommer ikke i bok. Man kan printe de ut, men de kommer ikke sånn i sånne bøker eller hefter, sånn som de har gjort før. Og de bygget opp akkurat som Lego-klosser, egentlig. Kompetansemålene og alle ordene i læreplanene laget som dataklosser, som da kan snakke sammen, sånn at man kan søke på kryss og tvers, egentlig. Akkurat som når man går inn på IKEA eller finn.no eller noe sånt, så kan du søke deg frem til bestemte ting. Og det har man også muligheten til nå med de nye læreplanene. Men altså overbygningen, og uansett hvor dere i denne visningen, så skal det være lett å komme til det som vi kaller for overordnet del, som beskriver hvordan vi skal ha det i skolen. Og hvis vi klikker på overordnet del, da, bare for artig, så ser vi at da kommer man inn til overordnet del. Verdier og prinsipper for grunnopplæringen, ikke spesielt barnevennlige begreper dette her heller kanskje, men det kjempeviktig for elever at de også blir innviet i overordnet del og i det som står der, i verdiene. Hvilke verdier det vi har i norsk skole, og hvordan skal de prege den praksisen vi har? Altså, hvordan skal man på en måte kjenne det igjen når man kommer inn i et klasserom? Overordnet del ser jo da sånn ut. Først så står det litt om hva slags dokument det er. Så kommer formålsparagrafen. Det kan jo være litt... Dette altså den aller, aller viktigste loven i hele skolen. Den ganske lang. Foreslår at dere ikke tar notater, for dette finner dere på nettet. Hvis det var noen som var fristet til det. Opplæringen i skole og lærebedrift skal i samarbeid og forståelse med hjemmet åpne dører mot verden og fremtiden og gi eleven og lærlingene historisk og kulturell innsikt og forankring. Og det jo viktig å pakke ut dette her, og det har de da gjort i, ja, og så videre. Det jo mye annet her. Her står det, elever og lærlinger skal lære å tenke kritisk og handle etisk og miljøbevisst, og de skal ha medansvar og rett til medvirkning, elever. Dere har rett til medvirkning. Nå norsk skole stort sett sånn at elever medvirker ganske mye, men det står altså i den aller viktigste loven vi har. Så jo denne formålsparagrafen har Kunnskapsdepartementet prøvd å beskrive enda mer og utbrodere, konkretisere, som vi ville sagt, i det som heter del 1, verdigrunnlaget i opplæringen. Så her ser dere hvordan de ulike delene i den formålsparagrafen beskrevet mye rikere, altså det beskrevet mye mer, sånn at det skal bli lettere å forstå hva som egentlig ligger i den aller viktigste lovparagrafen vår. Og så står det litt om prinsipper for læring, utvikling og danning. Og det som kanskje i tillegg til det at opplæringen jo skal både skape motivasjon hos dere elever, lærerne skal tilpasse opplæringen sånn at dere klarer å henge med, sånn at dere ikke faller av. Det å lære, som vi diskuterte i sted, det har vi fått et eget delkapittel her. Her finner dere den kompetansedefinisjonen som vi jobbet med også i sted. Så står det litt om sosial læring og utvikling, som kjempeviktig. Vi skal si litt mer om de tverrfaglige temaene når vi kommer til det, men de står beskrevet her. Og det som viktig å si om akkurat denne delen her, da, og overordnet del, det at... For jeg vet at vi snakket med noen elever i pausen som opptatt av dette med folkehelse og livsmestring, og veldig mange opptatt av det nå. Hvordan vi skal forstå det i skolesammenheng, det beskrevet her i overordnet del. Og noe av poenget med å si det at på skolen, folkehelse og livsmestring kan jo være alt. Det kan være kjempevitt og kjempebrett. Men sånn som det, sånn som det kommer til uttrykk da, i læreplanene, det på en måte rammet inn, eller begrenset om man vil, av det som står her i denne overordnete delen. Vi kommer litt tilbake til det. Og så det prinsipper for hvordan skolen skal drive sin virksomhet. Det skal være et inkluderende læringsmiljø. Her står det litt mer beskrevet hva det
Undervisning og tilpasset opplæring var vi inne på. Her står det også en god del om vurdering. Samarbeid mellom hjem og skole, og så er det noe som er relevant for lærlinger. Og så da profesjonsfellesskapet på skolen, og hvordan skoleutvikler, hvordan man ser for seg at god skoleutvikling, hvilke prinsipper, altså hva som er viktig å tenke på når man driver med skoleutvikling. Skal vi se, kommer vi tilbake til læreplanverket her da. Nå var vi inne i, oi sånn, ja, dette var jo kjempeklønete. Det er altså første dagen dette her. Da søker vi, dette er en annen inngang. Ser dere? Nå jeg plutselig på en annen side. Nå jeg på læreplansiden. Men da kan vi bare legge inn samfunnsfag her. Så popper det opp en liten liste som foreslår. Og da er det vel den vi skal på? Nei, det skal vi ikke. Vi skal på kommende. Ja, fordi at her har man også de læreplanene som da formelt gjelder. Altså de som man egentlig skal bruke dette året her. Og så de som kommer fra høsten av. Da var det der vi var, var det ikke det? Så den knappen der til overordnet del, som jo liksom beskriver hvordan vi skal ha det på skolen, den vil dere finne uansett hvor dere er i denne visningen. Og så kommer det noen tekster som også er veldig viktige, som før het formålet med faget, for de her som er kjent med de gamle læreplanene. Det er døpt om nå til om faget, og så er formålet med faget, eller fagets relevans, som egentlig betyr hvorfor i all verden skal vi ha dette faget i skolen. Det er beskrevet her i det første avsnittet, eller det første delkapitlet. Og da er det faktisk sånn at det står helt konkret hvorfor skal elevene ha dette faget. Det er jo spennende for elever også å sette seg inn i. Og så står det noe om hvorfor trenger vi faget for samfunnets del, og også for arbeidsliv. Så står kjerneelementene i fagene, de finner man her. Hvis man ser på samfunnsfag, så er det disse som står nedover her. Undring og utforskning. Det her skal jo være gøy da, å undre seg. Her står det jo at elevene skal få lov til å være nysgjerrige, dere elever. Må ikke glemme å være nysgjerrige på skolen, det er dere sikkert også. Og lærerne skal legge til rette for det. Samfunnskritisk tenkning og sammenhenger, her var vi litt kjedelige igjen. Demokratiforståelse og deltakelse, det er jo superviktig. Det at det er 150 elever i salen i dag, er jo et tegn på at i hvert fall i Rogaland og i norsk skole, så regner vi med elevene, og vi regner dem som en del av skoledemokratiet. Det betyr jo ikke at andre steder hvor ikke elever er med på sånne konferanser, at de ikke jobber med elevdemokrati eller demokratiforståelse i det hele tatt. Men det der å erkjenne at vi er mange i et samfunn, og at alle i utgangspunktet er likeverdige, er jo noe av det som ligger i bånden her. Det som er litt fiffig da, hvis vi ser på denne støttefunksjonen som vi var opptatt av, eller hvordan man kan liksom søke på kryss og tvers, så kan man, når man for eksempel er her på kjerneelementene, som beskriver det viktigste i samfunnsfag, så kan man klikke her på tilknyttede kompetansemål, og så ser man da at når det gjelder undring og utforskning, så er spesielt disse kompetansemålene her, som er spesielt relevante for det med undring og utforskning. Og da ser det jo veldig rart ut at det står SAF 01 andre trinn, men hvis man klikker på det, så får man opp kompetansemålene i full tekst under her. Skal vi se. Det var kjerneelementene. Tverrfaglig tema, vi må nesten si noe om det, Beate. Ja. Når det gjelder tverrfaglig tema, så har det vært mange misforståelser. Og først og fremst er det misforståelsene fordi at alle ble så glad. Alle ble veldig, veldig glad når vi skulle få disse temaene inn i skolen. Dette er de største samfunnsutfordringene som vi står overfor. Og så tenkte vi, yes, nå kan vi legge til rette for temauker, tverrfaglig prosjektarbeid, vi kan egentlig gjøre om hele opplæringen vår rundt disse tre temaene. Da ble de litt nervøse, politikerne på toppen. Det må vi innrømme. Ja, dette er de viktigste temaene, men sånn som det er tenkt i læreplanene i dag, så er de ikke egne fag. De er altså temaer som man skal ta opp i de fagene der det er relevant.
Og det står da, ikke sant, hvis du trykker på tilknyttede kompetansemål, så vil du se, ok, det er relevant i samfunnsfag på akkurat disse områdene. Og så kan du ta på et annet fag, så får du en sånn liste over fag som du kan bruke og planlegge. Vil vi jobbe bare i dette faget, eller vil vi gjøre noe moro på tvers av fag? Men det er altså ikke sånn fritt fram og alt er like gøy. Det må være en plan, og det må henge sammen med det man ønsker å oppnå. Ja, og da ser dere også at man får da opp litt ettersom. Man kan også søke på kryss og tvers av fag. Vi får se om vi får til det. Ja, grunnleggende ferdighet. Hvis vi går inn på kompetansemål, hva skal vi ta, 7. trinn? Så ser vi her, er vi inne på kompetansemålene etter 7. trinn. Det som er annerledes her enn sånn som det er i dag, da, formelt sett, det er jo at hovedområdene er borte i læreplanene. Det er færre kompetansemål. Nå står jo dette ut som en endeløs rekke, men det skal være færre kompetansemål. Hovedområdene er borte, slik at... Og det er rett og slett fordi at mange opplevde at det ble liksom litt sånn adskilte små enklaver av kompetansemål. Og så var det vanskelig å se sammenheng mellom kompetansemål i samme fag. Men enklave, det var ikke... Nei, det var ikke... Det var, ja, da, ja. Men at det ble litt sånn avgrensete områder, da. Og det var det mange som ikke syntes var spesielt smart. Så nå står de egentlig her, og da kan man for eksempel igjen da, en litt sånn fiffig funksjon her er hvis man klikker på progresjon. Hvis det er sånn at det er elever her som strever med noe, for eksempel i et kompetansemål, i et fag i et kompetansemål, så vil man da fra neste høst, så kan dere også elever gå inn og se hvis det er sånn at det å gjennomføre en samfunnsfaglig undersøkelse og presentere resultatene ved hjelp av egne digitale verktøy, det gjør jo elever fra de er ganske små i norsk skole. Nå er dette riktig nok kompetansemålet etter 7. trinn, men de begynner å øve allerede på 2. trinn. Og synes at det er vanskelig, så kan man få en sånn progresjonslinje her. Så kan du gå inn og se på det, et samfunnsfagsmål på 4. trinn, og se at okay, men det bygger på dette her. Det er liksom det er neste steg, eller dette er forrige steg. Og da kan man gå lettere tilbake til forrige steg og se okay, hva var det jeg ikke fikk med meg her. Og for lærere, sånn i forhold til det å legge til rette for tilpasset opplæring, så er jo dette et fantastisk verktøy, fordi at du hele tiden vil kunne se hvordan kompetansemål bygger på hverandre gjennom årene. Tilsvarende da, hvis det er elever som kjeder seg og gjerne vil jobbe videre, så kan man se hvilket kompetansemål det fører frem mot. Og så er ikke dette en fasitløsning, det er også viktig å si, fordi det vil være andre kompetansemål som er relevante også, men her er det gjort et utvalg for å rett og slett gjøre det visuelt lettere å følge med. Og så kan man da se alle kompetansemålene for 10. trinn også. En annen funksjon, og her, denne tenker jeg må være spesielt interessant, håper jeg da, for elever, men også for lærere, og det er at man kan klikke på forklaring av verb. Og da ser dere at disse verbene nedover her, de blir prikkete. Og da kan man klikke på sammenlignende for eksempel, og så kan man få opp en tekst som forklarer hvordan dette verbet, hvordan vi skal forstå dette verbet i dette kompetansemålet, i dette faget. Og verbene, de beskriver jo ofte de ferdighetene vi skal ha, eller vi skal utvikle. Og sammenlignende, det er verbet, det er det vi skal øve oss på, og jobbe med å sammenligne, og da handler det om å undersøke likheter og forskjeller mellom to eller flere forhold. Mellom to ting eller mellom flere ting. Så er det en annen... nå vet jeg ikke om det ligger så mye. Nei, det ligger ikke så mye. Det kommer etter hvert. Her vil det bli lagt inn ressurser også som støtter opp under det enkelte fag. Det som også kan være greit å se på, og igjen, elever, nå må dere følge med. Vurdering er jo noe som stort sett fenger, som jeg vet elevorganisasjonen har vært veldig opptatt av i mange, mange år. Her står det en tekst om underveisvurdering,
som forteller, som beskriver hvordan eller hva som liksom lure ting å tenke på når lærerne skal drive det vi kaller for læringsfremmende underveisvurdering. For dere vet at underveisvurderingen, altså den vurderingen som dere har på skolen hver dag eller flere ganger i uka, den skal dere først og fremst lære av. Det det som hele poenget med underveisvurdering. Det å lære av de tilbakemeldingene dere får faglig. Eller sosialt kan det også være. Og da står det her hvordan lærerne skal forstå læringsfremmende underveisvurdering i dette faget som samfunnsfag. På dette trinnet, som syvende trinn. Og så står det en liten tekst, det gjør det ikke her, for det syvende trinn, men på trinn med standpunkt, så står det en liten tekst om standpunkt. Og det meningen at de skal støtte lærere og elever, kan man kanskje si, i å få til en så god praksis som mulig. Ja. Vurderingsordning, veldig kjapt. Vi må vel egentlig forte oss litt. Her står det hva slags vurderingsordning der. Om det eksamen, standpunkt og hvilken karakterskala som brukes. Da tror jeg vi skal gå tilbake til presentasjonen. Ja, så det vi tenkte var jo at dere kan bare bruke litt tid nå på å klikke dere litt rundt inne i læreplanvisningen og bli litt kjent med den. Og snakke litt sammen om hva dere finner der inne. Nå. Og her et eksempel på hva dere kan gjøre. Dere kan gjøre det som dere syns mest interessant for dere, men her et eksempel på hva dere kan gjøre, altså at dere kan utforske det med kjerneelementer mer. Finne ut av hva som står om kjerneelementer og hva som står i kompetansemålene og hvordan man kan jobbe med det. Skal vi bla til støtten? Klokken er det jeg som tuller? Den 14.37. Ja. Skal vi heller gjøre det? Lurer på kanskje det, ja. Og så får dere presentasjonen, så jo det øvelser som dere kan gjøre med elevene og med lærerne når dere kommer hjem igjen. Bruke noen sekunder da, før vi går videre. Ja. Det gjelder å liksom bruke litt tid på å utforske dette verktøyet. Prøve å søke litt på kryss og tvers og se hva dere får støtte og hjelp til i den visningen. Sånn, da har dere fått en sånn liten smakebit på hvordan dere kan undersøke og jobbe litt inne i verktøyet. Og så hadde vi lovet å si bare litt kort om støtten til nytt læreplanverk. Vi vet at mange av dere allerede har jobbet med en del av det som finnes ute på udir.no, men her får dere bare en sånn kjapp liten oversikt over hva vi har å tilby. Ida, ville du si litt om denne? Det kan jeg godt gjøre. Den kompetansepakken for innføring av læreplanverket har alle tilgang til. Der logger man seg på med feide, og hvis dere fra en privatskole eller universitet- og høyskolesektoren og ikke har feide på logging, så kan man også bruke bank-ID på mobil eller hva det nå enn er. Så der skal alle kunne komme inn. Det jo et skolebasert løp det lagt opp til der. Den åpnet. Det var sånn at den første modulen som
egentlig I prinsippet var støtte til til skoleledere, altså rektorer og andre ledere på skolen, sånn at de skulle få sjansen til å legge opp til en god sånn prosess. Den åpnet allerede 1. oktober, og nå 1. november så åpnet det som vi kaller for modul 1, som handler om denne overordnete delen, da, verdiløft I praksis. Og det jo så Ja. Aller først så tenker jeg, så ordet som kompetansepakke, det brukte jeg veldig lang tid på å forstå. Og nå vet jo vi at veldig mange av dere skoleledere og skoleeiere, da kommunenivået, har vært inne og kikket på kompetansepakken, men det rett og slett et nettbasert tilbud, kompetansetilbud, som det meningen at man skal jobbe sammen om på den enkelte skole. Ikke noe poeng at en og en lærer tar del I kompetansepakka, man må gjøre det sammen. Så det jo denne visningen som vi så vidt har vært inne I nå, og den kommer til å fortsette å utvikle seg. Og her det jo også bare å komme med tilbakemeldinger på direktoratets sider, så skal det være lett å komme I kontakt. Så hvis, hvis dere har tips, og her vel igjen da elevene kanskje litt I særklasse, hvis dere gidder å bruke litt tid på å surfe rundt der, så tipper jeg at kommunikasjonsavdelingen hos oss ganske åpne for å få tilbakemeldinger om hva dere syns funker og hva som ikke funker. Det jo først og fremst kanskje et arbeidsverktøy for lærere og skoleledere, men det jo et poeng at elevene også, I hvert fall, at vi oversetter og pakker ut disse læreplanene sånn at elevene forstår hva de skal lære. Det vet vi, det et godt prinsipp fra vurdering for læring. Så kommer det en kompetansepakke I teknologi, programmering og algoritmisk tenkning som åpner til våren. Det rett og slett fordi at programmering nå kommer inn I fire fag. Og vi har fått tilbakemeldinger eller signaler om at det ikke alle lærere som synes at det like lett å forholde seg til. Du lærer I musikk, kunst og håndverk, naturfag eller matematikk, så på barnetrinn eller i grunnskolen, altså på barnetrinn og på ungdomstrinnet, så kan du få støtte her til hvordan du både skal forstå, men også lære deg hvordan du kan på en måte sette disse kompetansemålene, oversette dem til undervisning og opplæring. Så det temasider på udir.no, det jo de vanlige på en måte temasidene vi har, hvor det ligger ressurser, og så støttet I overordnet del, som ligger når man går inn på overordnet del, så får man opp liksom, forslag til små filmer man kan se, refleksjonsspørsmål, altså sånne diskusjonsspørsmål som man kan jobbe med, for å komme seg litt sånn inn I materien. Og så rydder vi på udir.no nå. Det alt for mye innhold, og det en sånn tilbakemelding vi har fått fra dere. Men det betyr jo også at hvis dere veldig, veldig, veldig glad I noen filmer eller noen opplegg, så kan det være lurt å ta kopi av det nå. For det kan bli brått borte. Skal vi se, men da har vi egentlig snakket litt om disse kompetansepakken allerede. Ja. Skal vi se. Kan du si kort da, vi lurte litt på om vi skulle klare å bikke 17 000 deltakere I den kompetansepakka for innføring I dag, og synes vi tok litt I. Så det står at per 19.11. Har nær 17 000 unike feidebrukere altså logget seg på. Jeg tror vi oppe I 17.500, så vi bikket 17 000 I dag morges faktisk. Så det mange som har logget seg på med feide, eller meldt seg på dette her da, på kompetanse.udir.no. Alt dette ligger det informasjon om på våre sider. Så tenker jeg vi bare skal slutte med denne her, som kanskje ser litt kjedelig ut, men som faktisk veldig sentral. Og det kontinuerlig arbeid med læreplanverket. Nå det jo sånn at dere må jobbe ganske mye nå, fordi det helt nye læreplaner å bli kjent med dem. Vite liksom, hvordan skal vi jobbe med dette. Men det skal, læreplanverket skal være et godt arbeidsverktøy for lærere, men det skal også være et godt styringsverktøy, sånn som vi sier det, vi som byråkrater. Og det handler egentlig om at alle som jobber I skolen skal jobbe med å tenke over hva planlegger vi for å nå målet, hvordan gjennomfører vi det, og så ta en sånn stopp I bakken og si hvordan ble det.
Og det gjelder jo også undervisning, ikke sant? Altså man planlegger et undervisningsforløp, elevene kanskje med på det, og planlegger, finner ut hva det faktisk vi skal lære her, hvordan skal vi vurdere om vi har lært det, og så etterpå, hvordan gikk det egentlig? Nei, vi fikk det ikke til. Hva var det vi ikke fikk til? Jo, det var det. Eller dette fikk vi supergodt til, men hva det da vi må dra med videre? Og dette ligger det krav om i loven, at vi må gjøre, alle må gjøre det, ha denne læringsløyfa, det heter skolebasert vurdering, og på kommunenivå, skoleeiernivå, så heter det da et forsvarlig system for kvalitet. Men hele poenget her at den paragrafen ble endret i 2018, var det vel. Elevene skal være involvert i dette, og det jo egentlig rett og rimelig, for det jo elever som vet om de lærer av oppleggene som de involvert i. Da tror jeg ikke vi skal si så mye mer enn det. Vi kan kanskje vise frem den, ja, helt splitte ny Facebook-gruppe. Noen som har meldt seg inn enda? Her blir man nemlig tatt opp som medlem. Noen? Ingen? Jo, der. Ja, kjempefint. Gå inn på Facebook. Nye læreplaner for deg som vil dele erfaringer med andre. Det direktoratet som modererer den. Men her jo hele poenget at vi skal på en måte diskutere og dele. Og jeg håper å si, det jo ingenting i veien. Altså, elever i dag jo ikke på Facebook, det jo sånn oldies-produkt. Jeg vet ikke når snappen utdannings- eller nye læreplaner for deg som vil dele erfaring med andre kommer, men det kan jo hende. Men i hvert fall, det åpent for alle som vil. Dere melder dere inn, og så får dere en godkjenning. Og det bare fint hvis det noen skikkelig ivrige, håper å si, utdanningsinteresserte elever, som tenker at de kan være med på gode dialoger her. Det ikke det, Beate? Absolutt. Ja. Men her lenker og sånn, og hvis dere vil, så sender vi presentasjonen så dere kan sende den videre ut. Da sier vi takk for oss.